Når økonomiske modeller skal bygges, innebærer det ofte å forenkle verden ned til de mest grunnleggende mekanismene. Men enkle teorier får ofte problemer med å forklare hvordan verden virkelig fungerer. Eleanor Ostrom og Oliver Williamson har satt dette teoretiske problemet på dagsorden. De har begge arbeidet med økonomisk organisering, og i 2009 fikk de Sveriges Riksbankspris i økonomisk vitenskap for sitt arbeid. Eleanor Ostrom er den første kvinnen i historien som har tildelt prisen. Hun har lagt en helt spesiell økonomisk organisasjonsform under lupen. People presumed that it was impossible for those who used a fishery or a groundwater basin or a lake or a river self-organize. Ostrom, han summerer jo opp erfaringene fra en rekke småskalasamfunn, gjerne samfunn som er av størrelsen 200-300 mennesker knyttet til en landsby, og hvordan de disponerer en felles eideressurs. Fiske utenfor Newfoundland, jordbruk i Nepal eller reindrift på Finnmarksvidda. Eleanor Ostroms teoretiske arbeid er gyldig i mange forskjellige situasjoner. Overbeskatting av den felles ressursen er fellesnevneren. Well, Linda Bato. Bato da lule hui garra dilli. Det kele hui mele gitte vus parako. Bato le raina selli. Miela luntus. Ja tarpa sa upirra jäki luntus. Ja taina ehä liidi yhtykiä. Bato da lukala kamas. Det som er spesielt med Finnmarksvidda er antagelig at en ikke har hatt tilstrekkelig med lokalt demokrati i utviklingen av disponeringen av fellesressursene. Når du har konsentrerte gevinster og spredte kostnader, så ser det ut som å være mer lønnsomt enn det faktisk er å skaffe seg flere dyr, og derfor får du lett som en tragedie for mange dyr på felles beite. Samene blir ofte kalt folket med de åtte årstidene. De var nomader og flyttet rundt sammen med reinen åtte ganger i året. På denne måten fikk vegetasjonen tid til å vokse opp igjen og sikret nok fôr til reinen i år etter år. Det var en naturlig balanse. Med snøskuteren kom fremskrittet på siste halvdel av 60-tallet. Den gjorde det mulig å kontrollere en større flokk med mindre arbeidsinnsats enn tidligere. Årene som fulgte økte antall rein dramatisk. Nye tider krevde nye lover. I 1978 kom en ny reindriftslov tilpasset overgangen fra manuell og arbeidsintensiv til mekanisert og rasjonalisert reindrift. Den tok lite hensyn til fremtidig bærekraft og stabilitet i næringen. Etter min mening så var 78-loven allerede foreldet da den kom. Man slapp fri bruken av vinterbeter. Høstbeiter, de såkalte fellesbeitene, og ikke aksepterte rettighetsfordeling innenfor disse områdene. Og når det gjelder sida, så nevner ikke loven den overhodet. Og det er jo et faktisk forhold, dette med reindriftssida, et arbeidsfellesskap som er der. Og det tror jeg nok fører til en oppløsning av de normene som da var til stede på særlig høst-vinterbeite. Og da står man der. Ja, Eleanor Ostrom sitt bidrag til økonomisk teori dreier seg om en rekke av tilfeller der deltakerne i den lille økonomien som studerer har felles eierinteresser. Man er veldig inspirert av veldig abstrakt spillteori. Teori for gjentatte spillsituasjoner. Det som er det nye med Eleanor Ostrom, at hun gjør dette så mye mer operasjonalisert.
og at hun viser hvilke konsekvenser dette systematisk kan ha. I was trying to understand a series of systems that had existed for 200 or so years, and I could not find a specific rule or set of rules that were always used. So I didn't mean that the farmers or fishermen or anyone had actually had the principles in mind, but they were, maybe we could call it best practices. Det hun viser, at det som noen ganger blir kalt for felleseies tragedie, ikke er en tragedie, men tvert om fungerer ganske godt, så lenge de som deltar i prosessen får være med og vedta reglene som skal gjelde for hvordan denne fellesressursen skal disponeres. Hva kan myndigheter og reineiere lære av analysen til Eleanor Ostrom? Kan en bærekraftig og brukerstyrt forvaltning innføres etter flere tiår med overbeite? I 2007 ble en ny reindriftslov vedtatt. Lovutvalget får et mandat, og de tar et utgangspunkt i næringens eget behov for lovbestemmelser. Motsatt tidligere lovgivning, som hadde utgangspunkt behovet for statlig styring av næringen. Jeg mener at næringen har mest kjennskap til sin egen drift. Ja, vi har jo noe på gang nå her i Vest-Finnmark med slaktekrav. Reineierne er allerede blitt enige om å få reintallet ned, og så da ser man jo lyst på fremtiden, så det er det vi håper på, at alle gjør det. Den beste til å styre her, det tror jeg er næringen selv. Årets vinnere av økonomiprisen har begge bidratt til å bringe økonomisk teori nærmere virkeligheten. Eleanor Ostroms analyse av forvaltning av felles ressurser kan brukes for å få tilbake en bærekraftig reindrift på Finnmarksvidda. Oliver Williamsons arbeid kan bidra til at selskaper, som slakterier, organiserer seg bedre. I år har vi slaktet nesten det dobbelt av hva som er normalt for oss. Oliver Williamson og Eleanor Ostrom har det til felles at de er veldig opptatt av organisasjonenes rolle i en moderne økonomi. Oliver Williamson startet ut med å studere bedriften som organisasjon og forstå mer interaksjonen, altså samspillet mellom deltakerne i bedriften. The principal unit of analysis should contain in itself the three principles of conflict, mutuality and order. This unit is a transaction. En transaksjon er en økonomisk byttehandel. Og til alle transaksjoner er det knyttet en transaksjonskostnad. Transaksjonskostnader har ikke en helt enkel og klar definisjon. Det er litt sånn som en elefant. At du vet hva det er når du ser den, selv er det vanskelig å definere en elefant, men du er helt sikker på når du ser den at det er en elefant. Men jeg kunne kanskje motivere deg med et eksempel fra, som vi alle kjenner. Hvis en skal ha mobiltelefon, hva er transaksjonskostnadene med en mobiltelefon? Jo, det er for det første så må en orientere seg med de mange forskjellige tilbudene som finnes. Så er det kostnaden å skaffe seg selve apparatet. Så må en også finne ut hva abonnementsforhold det er, og så videre og så videre. Det er disse kostnadene som er knyttet til å benytte seg av den teknologien som mobiltelefonen innebærer, som er transaksjonskostnader. Og det er klart at dette kan variere, det kan gjøres på forskjellige måter, og da vil transaksjonskostnadene variere. Det er liksom observasjonsenheten, den han vil at vi skal konsentrere oppmerksomheten om, det er den som er, det er transaksjonen i seg selv. Noen markeder fungerer veldig godt. Ta for eksempel spotmarkedet for kjøp og salg av elektrisitet. Med ett tastetrykk har strøm blitt byttet mot penger. Kjøper og selger har veldig lite med hverandre å gjøre. Og kundeforholdet mellom partene varer kun en kort stund.
Selv om millioner av kroner skifter hender hver dag, er transaksjonskostnadene små. Andre markeder er mer omstendige. Her, på Angro-markedet for fisk, skal kvaliteten sjekkes og prisene forhandles før en avtale er i boks. Ja, den tar vi. Ja. Usikkerheten er stor hos både kjøper og selger. Transaksjonskostnadene forbundet med kjøp og salg av fisk blir så store at supermarkedene velger å flytte hele transaksjonen fra markedet og inn i selskapet. Ola Williamson er opptatt av at bedrifter er et alternativ til marked. Jo mer av de økonomiske aktivitetene du organiserer i en bedrift, jo mer unnviker du markedet. Så der er det spørsmålet, hvor går grensene for bedriftene, og hvor går grensene for markedet hvis dette skulle fungere på best mulig måte? Og det han er opptatt av, det er at han skal spare på kostnadene ved transaksjonene i markedet. Hvis det fikk alt i en bedrift, så ble det veldig byråkratisk. Fikk en alt bare med markeder, så ville det bli alt for høye transaksjonskostnader. Derfor er det en slags gylden middelvei mellom de to. Det er bedrifter som konkurrerer med hverandre i et marked. Vinnerne av økonomiprisen 2009 har begge arbeidet med økonomisk organisering som fungerer på siden av markedet. Williamson har analysert transaksjonskostnader og lansert en teori som forklarer hvorfor visse transaksjoner foregår i selskapet i stedet for på markedet. Eleanor Ostrom har analysert felles ressurser og beskrevet de reglene og strukturene som karakteriserer brukerstyrte fellesskap. Ostroms teorier har gitt innsikt i hvordan brukerstyrte institusjoner organiserer seg spesielt, og menneskelig samhandling generelt. Altså, du har lyst til å arbeide så for meg. Både åktes bare gå i gulahallen. Da er det jo nødvendig.